Straks får du se Seinfeld. Nordnett partner gressklipper. Med selvstarter 3880 kroner. Billigere blir vi ikke. Big Macker. What do the really, really beautiful people drink when they get thirsty? The same thing as the rest of us. Image is nothing. Thirst is everything. Obey your thirst. Sprite. Baby ding dong. Finn fram en pakke gelé. Og kled familien med. Dessert av Freya gelé. Freya gelé. Nivea Body Milk inneholder spesielle hudpleiende stoffer som tar vare på huden din, slik at den holder seg myk og smidig. Du kan både se og kjenne det. Nivea Body, med litt ekstra omtanke for huden. Nyhetene. Vi har nå fått ytterligere meldinger om at golfspillere trenger seg inn i villahager. Politiet tror det har sammenheng med de velklippte, nærmest green-lignende gressplenene. Partners gressklippere, golfspillernes venn og din uslåelige mester i hagen. Hvert åttende sekund åpnes en boks trebit. Oljeveisen som hjelper til å holde tre tørt. Og tørt tre råtner ikke. Hallo? Europeiske? Big wheels, big on turning. Brown Mary keep on burning. Rolling, rolling, rolling. Creedens 36 beste låter nå på dobbelt CD. Flere og flere fotballinteresserte er nå med i konkurransen om mitt drømmelag. Se tekst-TV side 740 og få informasjon om spillet som er enklere, raskere og rimeligere enn det du er vant til. Og husk onsdagssporten på TV 2 og Dagblad, som gir deg de aller siste oppdateringer om norsk fotball. Vinn om igjen og om igjen med Røde Kors-lotteriet på TV 2. 11.151 premier deles ut hver lørdag, og ikke nok med det. We'll be right back.
Lånene kjøber du der du bor. Vi skal slippe til komikeren Seinfeld og vennene George, Kramer og Elaine. Denne gang er de særlig opptatt av to ting. Det ene er en ny kafé på hjørnet, og det andre er en IQ-test som George må gjennomføre. You know, there's like always one location in your neighborhood, one store location that's constantly changing hands. Everybody has this in their neighborhood. It's a leather store, then it's a yogurt shop, then it's a pet supply. It's like constantly changing. Nobody can do business there. It's like some sort of Bermuda Triangle of retail, you know. Stores open up and then they just disappear without a trace. Nobody knows what happened to them. I guess eventually when like aliens land in the mothership from Close Encounters, the bottom will slowly open and all these store owners will come wandering out in a daze going, I thought there was going to be more walk-in traffic, didn't you?